President. Jeg har sittet og hørt litt på debatten her i dag, også med en tidligere sak som var på kartet, og forundrer meg litt over en del utsagn. Nå har det seg sånn at jeg har litt tilknytning til næringen. Jeg driver et gårdsbruk selv, og var tidligere ordfører i en landbrukskommune, hvor veldig mange av de temaene som i dag er berørt, var aktuelle. Og det er klart at for 60 år siden, da jeg vokste opp som liten gutt, så var det veldig mange småbruk som fungerte bra. De tjente til livets opphold. I dag er det nesten ingen av de brukene som er i funksjon. Og hvorfor, kan vi spørre oss? Jo, det er naturligvis fordi at det finnes ingen regjering som er villig til å overføre så mye penger til landbruket at du skal leve av en liten jordflekk. Og derfor så har vi fått den rasjonaliseringen som har foregått med eller uten vilje fra skiftende regjeringer. Og det tror jeg er en utvikling vi er nødt til å se i øynene kommer til å fortsette. For det er nå en gang sånn at utviklingen i redskap har ført til at du gjør i hvert fall 10 ganger så mye i dag per time som du gjorde for 50 år siden. Og da er det ikke rimelig at du innenfor en innsats på et lille bruk skal ha en årsinntekt. Og det tror jeg må se i øynene, selv om det er aldri så interessant og morsomt, eller hva vi skal kalle det, at det var lys i alle husene, og de drev på samme måte som før. Det går bare ikke an. Og da tror jeg vi må finne oss i at det som nå har vært nå en krampe om foten og en ulempe, det er nettopp det at det ikke har vært lov, at det har ikke vært omsettbart, fordi at prisnivået på det her har vært sånn at ingen vil selge. Ingen vil selge de her småbrukene, fordi at så lenge du kan leie ut jorda, det er en liten jordflekk, så går det humper og går. Jeg forundrer meg over at de ikke ser det rasjonelle i at la nå disse her få lov å beholde husene, og så selge jorda til noen som vil drive landbruk, så at vi får et effektivt landbruk her i landet. Og det har gjort et slags forsøk på det i det siste, med at du skal leie ut jorda for maksimum 10 år. Men det igjen også er et problem for mange, fordi at det er mange som står i den stillingen, og det har blitt kontaktet av flere unge folk som har tenkt å flytte hjem innenfor en 10-årsperiode. Men hvis de leier ut jorda, så må de gjøre for 10 år. Ergo må de ha utleid jorda etter at de har tenkt å flytte hjem, og det er igjen et problem. Det var bare et par av de reguleringer som jordbruket er belemret om i dag, som jeg fikk tid til å anmerke nå, men det er en rekke reguleringer som vil være til fordel for fremtidens bønder hvis vi ønsker å ha et godt landbruk her i landet. Takk.